Velkommen til biskopens stue i Akersveien i Oslo. Vi i ferd med å forlate året 2019, og biskop Bernt, hvordan vil du oppsummere året som vi nå i ferd med å forlate? Altså for bispedømmets del, kirkens del i Norge, så har det vært et relativt fredelig år. Den sterke veksten som vi hadde fra 2004 og 10-12 år fremover har nok flattet ut en del, men vi vokser stadig. Vi ser på hvordan vi kan etablere oss på nye steder. Vi ser på opprustning av de kirkene og menighetslokalene vi allerede har. Dette er viktige oppgaver, men det er ikke noe sensasjonelt ved dem. Det er kanskje vanskelig å trekke frem noen spesielle hendelser eller begivenheter fra 2019, men jeg spør allikevel, er det noe spesielt du husker, det som gjorde inntrykk? Du kan jo begynne med noe som skjedde ganske tidlig i året. I januar var jeg sammen med en god del unge norske katolikker og 600 000 andre unge mennesker i Panama for verdensungdomsdagen. Inspirerende både å kunne være med på et slikt arrangement og å kunne være der sammen med våre deltakere. I påsken var det anslag mot kristne kirker på Sri Lanka med mange døde. Dette gjorde et stort inntrykk ikke bare på oss som mistet trosfeller, men på hele det norske samfunn. Rekviem i kirken på Bredtvet, Sankt Johannes, var en svært verdig markering. Kong Harald deltok, representanter for mange trossamfunn og Human-Etisk Forbund var også til stede. Og man merket en solidaritet i sorgen som var svært inntrykksfull. Og jeg tror også på Sri Lanka ble dette kjent og gjorde inntrykk. Jeg var i Sri Lanka senere på året, så var det mange som uttalte sin takknemlighet for den oppmerksomhet de får i Norge av positiv art. Biskopen er en travel mann og reiser mye, både i Norge og i utlandet. Er det noen reiser i det foregående året du har lyst til å trekke frem? Det er en reise som jeg synes var veldig positiv, og som jeg tenker tilbake på med glede. Det var vår nyordinerte prest Tan, som kommer fra bispedømme Nha Trang i Vietnam. Var med ham for å besøke hans familie, hans opprinnelige presteseminar og hans biskop. Den vennlighet vi ble mottatt med alle steder gjorde et stort inntrykk. Men også det å kunne være med på den religiøse praksis i Vietnam, hvor hengivenheten overfor kirken er svært stor. Man ser det i oppslutningen av messene, man ser også den tydelige fromhet som folk legger for dagen. Setter stor pris på det vietnamesiske element i vår kirke, men også på kontakten med Vietnam. Vi står foran året 2020. Er det noe biskopen spesielt ser frem til i det kommende året? Jeg ser alltid mest frem til besøkene i menighetene, ved konfirmasjoner og visitaser. De samtaler jeg får anledning til å føre, de spørsmål jeg blir stilt, er ofte viktigere for meg enn de svar jeg kan gi der og da. Men jeg tror det er i denne utvekslingen av informasjon og synspunkter mellom kirkens hovedkontor her i Akersveien og menighetene at vi utvikler oss. Og hvilke utfordringer ser biskopen i det kommende året? Vi står vel overfor en del utfordringer som vi ikke har gjort tilstrekkelig med. Og da tenker jeg plassmangelen i mange av våre største menigheter, kanskje særlig St. Paul i Bergen. Vi må etablere oss på nye steder. Vi har åpnet en kirke på Gjøvik. Vi håper å kunne
kjøpe en kirke på Kongsberg, hvor, hvor det også er en stor katolsk gruppe. Det er andre steder jeg også gjerne skulle gjøre noe, men, men dette har det også med økonomiske begrensninger å gjøre. Vi har jo, er så heldige for meg å si, å ha en meget samfunnsengasjert pave. Bør vi også her hjemme engasjere oss mer? Altså, det er klart det er noen balanseganger der i forhold til politikk og så videre, men bør kirken engasjere seg mer i tidens temaer? Det, jeg vet ikke om kirken som organisasjon skal gjøre det, for kirken skal samle alle. Men jeg håper at aktive katolikker deltar i samfunnsdebatten i større grad enn en vi kan si at vi har vært vi har kunnet se. Men som katolikker gå inn i kontroversielle saker som kirke, det kan skape større splittelser enn en det kan hjelpe til for løsninger. Men overordnede temaer, altså som miljø, fattigdomsbekjempelse? Altså det er hvor, det som har med vår tro å gjøre, og vår forståelse av menneskets verdighet, der skal vi tale tydelig og forhåpentlig samlende for våre troende. Biskop Bernt Leitsvik, at du på vegne av veldig mange av oss troende vil ønske deg et riktig godt nytt år. Takk, et riktig godt nytt år til deg og til dere som ser på.